Hei alle sammen, jeg har fått et spørsmål om jeg kan lage video om antall, mengde og nummer. Og det kan jeg selvfølgelig. Det er veldig fint når dere kommer med ønsker til videoer som dere vil at jeg skal lage. For da på en måte forstår jeg hva dere trenger. Jeg prøver jo å forstå hva dere trenger, men det er ikke alt som jeg vet om. Så send meg gjerne en e-post. Jeg setter e-posten min under her. karense@note.no. Ganske enkelt. Så kan du sende meg ideer og forslag. Ok. Et antall, da snakker vi om hvor mange av noe, eller noen. Vi kan telle det da. Ikke sant? 1, 2, 3, 4, 5. Vi kan telle. Antallet av eneboliger minker. Ok. Det betyr at det nå er færre eneboliger. Kanskje vi bygger flere blokker. Eller kanskje vi river eneboligene ned for å sette opp andre type hus. Jeg kan også si antallet av, også da substantiv. Antallet av jenter som tar høyere utdanning er meget høyt, for eksempel. Det er veldig mange. Eller, hva er elevantallet på skolen? Her ser dere at jeg har kombinert elev og antall som et sammensatt ord. Hva er elevantallet på skolen? For eksempel, det er 350. Ja? Så det var antall. Så er det da mengde. Mengde brukes veldig ofte når vi snakker om for eksempel oppskrifter, lage mat eller noe sånt. Det er hvor mye av noe, og da er det da substantiv som vi ikke teller. Okay? Det er bare en mengde. Da må jeg heller spesifisere. For eksempel, i indisk mat er det en stor mengde krydder. Jeg sier ikke hvor mange gram eller hvor mange teskjer eller skjer det er i indisk mat, men det er en mengde. Ok, det er ganske mye. For å lage kaffe bruker du en mengde vann, cirka en liter. Her har jeg spesifisert etterpå da, ikke sant? Jeg kan også snakke om, for eksempel, det var en stor mengde mennesker på konserten. Fordi da ser jeg bare at det er veldig mange, men jeg begynner ikke å telle dem. Det er kanskje mange tusen, ikke sant? Så vi må jo se litt på om det er veldig, veldig, veldig mange. Da teller vi ikke, ikke sant? Så jeg har en stor mengde penger i veska. Vel, egentlig ikke, men skjønner dere? For da teller jeg ikke pengene. Så var det et nummer da. Et nummer er et tall i system, forskjellige systemer, ok? Hvilket skonummer bruker du? Da er det system for sko, skonummer, ok? Noen bruker skonummer 39, noen bruker skonummer 43 eller 44, eller ja, det er forskjellig. Her er nummeret mitt. Når jeg bare sier nummeret, da mener jeg mobilnummeret, veldig ofte. Eller vil du ha nummeret mitt? Eller kan jeg få nummeret ditt? Da sier vi ikke mobilnummeret. Vi bare korter det ned, fordi det er jo noe som vi veldig ofte spør om, ikke sant? Eller har du personnummer? Da er det en systemet for personnummer. Det er jo et eget system. Eller hva er ditt postnummer? Da er det da dette tallet for, som handler om post, hvor du bor. Ok, så jeg håper at du har forstått forskjell på antall, mengde og nummer nå. Prøv gjerne å skrive noen setninger under her hvis du vil det. Og så ikke glem å sende meg forslag til videoer da. Tusen takk og ha det godt!